Yalnız hevesli kuzen kuzenler onun bir de enkellerle workshop var. Yemek olduğu da öyle. Fuselli kuz tipi üçtür forkar beni oynattı. Şey yapmasın ve böyle gelen bir yüklerin çıkıpralı egin workshop. Daha. Her şeyine resultatı den yaşayamaz mı istesa da skrivenin logmanin overskrift skrivenin kasma måle for workshopen hvem som med og han kunne da legge inn deltakere digitalt så kan du da legge inn video og ja, andre ting som du vil ha med på workshopen. Og det som viktig når du skal lage en workshop jo at den sitter på en plan, så alle vet hva du skal bruke den timen til. Lage oppgaver som inspirerer den læring, det sier seg kanskje litt selv, men at den da bruker litt forskjellige læringsteknikker, da, at det for eksempel ikke bare skriving, men at den kan tegne eller lage litt kortspill, eller altså gjøre det litt opp til hver enkelt gruppe, da, hvordan ni ønsker å gjøre det. Og så er det hjemme hos alle da sitter på hjemmekontor, så er det bruk det utstyret du har, det synes jeg jo selv at den ikke har samme utstyr som den har på en vanlig kontor. Sånn at det er liksom bare det å prøve å få så mange digitale verktøy som mulig, der man da kan få tilbakemelding kjapt, og sånn at det ikke krever for mye av hver enkelt deltaker. Eventuelt at man da filme papir og post-it-lapp og sånn hvis man ønsker det. Så er det der med å prøve å ikke lage det mer komplekst enn du må da, at man på en måte setter av en viss tidsramme, og det er det man bruker tida på. Sånn at ikke all tida går med til tekniske utfordringer, eller at folk ikke ser eller ikke hører, eller ja, noe som en sikt på digitale plattformer. Og kanskje det viktigste da, følge opp med svar og tilbakemeldinger. For det er den kjedeligste som jeg synes i hvert fall er når du har en workshop som der du ser masse gode svar og tilbakemeldinger, men som aldri blir fulgt opp. Så da håper jeg at mange er inspirert å ha litt sånn mini-workshops. Og det trenger ikke noe å være mer enn to for å få det. Eller man kan være flere, hvis man ønsker det. Da ønsker jeg folk fortsatt fin dag.